Hei, mitt navn Ole Christian Øven. Kan enda ha hørt meg på radioen. Jeg jobber mye med å kommentere Melodi Grand Prix-finaler og Eurovision-finaler. Jeg holder på med masse annet rart, også innen kultur. Og jeg ønsker deg velkommen til Winter Pride på Lillehammer 21.–24. februar. Og det er en viktig sak du støtter, uansett nå hvem du er, om du er enten dette eller det, eller ingenting eller alt mulig, så er fri de som arrangerer denne Pride, og de hjelper mange de med mange fine, gode ting. Så ta på deg vinterklærne, sjekk ut Facebook, og så møtes vi på Winter Pride 21.–24. februar på Lillehammer. Vi ses, hei!